Som blir igjen på Lensvåpe finalen for barn, og du skal få premie alle sammen. Du lytter litt ned med her oppe der, så skal du få 4. og 5. premie. Ja, og da begynner vi med lønn for 15 år og nedover. Da det Leopold Vestling, han her i hvert fall. Der har vi nå. Tobias Vagle. Tobias han der, der har vi han da. Flott. Kan du se Jan Arve Arnesen, kan det stemme? Ja, flott. Og så er det Helge Sigurd Amdal Tennis. Der har vi finalefeltet. Det var en ordentlig applaus. Kom og vi ta... Ja, da får Benjamin ta litt applaus. Skal vi få sekret den beskriver opp her hvor mye... We'll be right back.